One, go! Funker det mikken nå, eller? Ja. Da så jeg egentlig ikke hva som skjedde, men det ser virkelig ut som han fikk en forward smash. Og så virkelig ut som forward smashen vinner over den smashen. Ja, da kom det ut igjen. Ja. Det ser ikke lovende ut. Ja, nei, det var en double smash. Han fløy. Ikke løp langt nok. Ja, det er double smash igjen, vet du, men nå fløy jeg ekstra langt. Ja, han gjør innover. Det ikke bra. Du på 33%. Da det en ting jeg har lært av den matchupen her, så man skal ikke dia innover når han hiver utover. Nei, det var vel ikke mye lært. Hva synes du om det, Yoshi? Man får ingenting hvis du dia ut. Ikke sant? Så nå har det blitt en nytte dag også. Bokstavlig talt ingenting. Kanskje dash det er viss. Ja, men det er jo viss i det også. Kanskje. Jeg tror det er ikke bra. Det er fint med starten. Men det var ikke det beste hiphop-sanget. Ja. Det hører veldig mye dash ut sex her. Åh, ja. Så ikke han gjør alle med vilje. Det var det jeg fikk gjøre det. Ja, det går fort igjen nå. Sånn der, det var sikkert. Fordi han gjorde det rett på starten av dash. Mhm. Liksom, det var det siste som skjedde. Sånn er det jevnt her. Ja, men der kom forward smashen, vet du. Åh! Kan dere kovre? Det gjorde han. Han trykk på banen. Han liner opp til en dance smash, og der kom han, vet du. Dukker den der rettigheten. Åh, men den tipper. Tipper den ut. Tipper den tournament winneren. Du kan være sikker og visst. Her er forward smash igjen. Åh, da. Overlyst er ikke distraherende. Det var en litt kikkelig liten mushroom som kom ut av Peach sin lille lomme. Sånn er fortsatt Chris i ledelsen, eller V-Prime. Men en liten dance smash kan ende på det. Men en tipper igjen! Tipper han ut på 57%. Ja, det var kanskje det var han. Oh, en liten smack i trynet. Ohohoho, det var nesten snipe. Ja, der ja. Men her ligger fortsatt en stock over. Jeg er litt biased for han er på mitt lag, men... men en forward smash. Ohoho! Cheeky liten bøtestump. Toppen igjen. Dash attack. Og... ser det virkelig ut som forward smashen vinner over dance smashen? Jep. Åh! Åh!
Det er faktisk den fjerde soppen vi har sett. Åh, jeg I femte, vet du. I nals. Åh, så spacer han også den. Nå må du virkelig en mirakel av et downsmash til for å få vekk to socks. Ja, det vekser. Den alle får vekser for fem. Det blir litt kjekk her nå. Åh, grabba den. Har du snakket om en knife switch match etter den? Jeg tror ikke jeg så mye som av det som hadde feil her nå. Ja, jeg tror virkelig Mas har overtaket. Ja. Men det har han jo. Ja. Åh, har støyt med seg 2000. Åh, golfer litt også. Nei, jeg mener en tipper. Da gikk seieren til Chris.